samholdet er veldig viktig. Du er med folk som er som familie for deg. Du er med for alle aldre. Jeg har jo drept meg siden jeg var 10, jeg kommer kanskje å holde på at jeg er 90, ikke sant? Hensikten med skytteinstruktørkurs er jo å utdanne instruktører til organisasjonen, altså det frivillige skyttevesen. Og det kurset her, som er et samarbeidskurs med Heimevernet, det utdanner også instruktører til områdestrukturen i Heimevernet. Mitt utbytte det er jo at man får litt mer tyngde i hva man skal lære de andre. Ikke bare at man står og sier noe som står i boken, men at man får litt mer grunnlag for hva man sier.